Hei. I går så var jeg på shopping, og jeg lovde jo dere å se en liten innkjøpsvideo da. Igjen. Jeg tror vi egentlig kan bare starte med den innkjøpsvideoen nå. Så da håper jeg dere liker den, så følg med. Det jeg kjøpte meg, var i hvert fall litt sånn. Jeg var ikke bare innom Nille, men jeg var ikke kjøpt pose og sånn. Så derfor, ja. Men jeg var jo innom Nille litt høyere da. Der kjøpte jeg meg sånne. Det er glassmuffins. Så jeg tenkte å kunne ha smykka og sånn, eller? Det var en fra Nilea, og prislappen er ikke her da, men det koster 25 kroner. Jeg har egentlig alltid hatt lyst på en sånn muffins, men de har alltid vært så dyr. Men så fant jeg Emblem, så da måtte jeg kjøpe. Og så kjøpte jeg en sånn en, Duftlys. Som lukter vanilje, og det er 18 stykker med. Og den lukter utrolig godt, og koster 15 kroner. Så til å ha et sånt lys ute da, så kjøpte jeg en sånn her. Litt med vanilje. Og den koster bare 10 kroner. Så, hvorfor ikke? Så kjøpte jeg meg en sånn en. Det er ikke så lite igjen altså. Men det har dottet ut i posen. Masse har det dottet ut. Ja, kjøpte meg en sånn en. Vanille koster litt mindre enn 20 kanskje. 17 tror jeg. Og så kjøpte jeg meg en sånn en. Fra Ark koster 35 kroner, i tilfelle dere ikke ser hva det er, så kan jeg bare pakke opp og vise dere. Kjøpte en sånne skoletyggiser, som er veldig smart å ha. Og til slutt så kjøpte jeg meg en ansiktsmaske fra H&M, eller i hvert fall fra henne som er rett. Det er en i sjokolade. Og hun som jobber det sa at den var veldig bra, så jeg stod der på henne. Og så sa hun i hvert fall at et råd, at før du skulle bruke den, så bør du liksom varme den opp og liksom bare klemme litt på den. Så ja. Jeg kjøpte meg ikke så mye, fordi at vi var på Burger King først, og det brukte jeg 50 kroner. Så har jeg en 80 kroner av min var 200, så jeg brukte kanskje bare 70 kroner cirka på alt jeg har kjøpt. Så det var egentlig i grunnen ganske lite. Day 6 kommer kanskje i dag. Jeg tror det skal komme i dag kveld, men jeg må bare skynde meg nå, for at jeg må gjøre meg klar for at jeg skal få øving til saltokonferanser. Som skal være i morgen, nei, i morgen. Så derfor har jeg skyndt meg veldig mye nå. Men det var en veldig fin tur. Og bildene fra i går, altså fra senteret, kommer kanskje i dag eller i morgen. Vi får se. Men dere får vært for skjeden da. Håper jeg alle hadde en fin dag. Eller fin gårdag i går. Og da håper jeg dere får en fin dag i dag. Og ja, ha det bra!